hjertelig velkommen til en ny klinkende og spennende solo versus duo-match. Så jeg skal ta dere med gjennom en skikkelig spennende match med hvor vi ender med at to stykker bygger seg et stort, stort hotell på toppen av et fjell rett overfor Pleasant Park. Og hvordan skal jeg klare å ta den her? Really no? Men da bare se videoen og finne ut. Altså, selv om dere vet det, så er dere den beste serien en YouTuber kan drømme om, så klarer vi 1500 tommer opp på denne videoen her, så har jeg blitt seriøst utrolig, utrolig glad. Og vis meg at du er her da. Vis meg at du støtter meg med å kommentere hashtag stormen i kommentarfeltet. La oss se hvor virkelig stor abonnentbasen min er. Så ikke noen lang intro i dag, vi tar bare og kjører på. Så riktig god kveld, mine damer og herrer, og til deg fantastiske seer som ser videoen her. Vi tar og sikter oss inn mot Salty Springs. Jeg kjenner nå at det er utrolig digg å endelig være tilbake i stolen, hvor jeg kan nyte meg med å spille Fortnite endelig. Altså, jeg har jobbet så mange senvakter på jobb nå, at det er seriøst så utrolig digg å endelig være tilbake og spille og kose meg. Fy flate, det har jeg lengt etter superlengt. Så, i alle fall, vi starter veldig, veldig fint. Vi starter veldig, veldig bra. Oi, to blåe burst, eller sånn som jeg liker å kalle dem. Burst. Burst! Kun for at det er utrolig lettis. Det er ganske fett da, alle for å starte med to blå burst. Det er nice. Så skal vi se her nå, mesteparten av møblene og sånne her er jo ganske ødelagt allerede. Sånn, og da har vi allerede bare gå den huset her, så nesten 200 wood. Det er kjekt her. Det er virkelig kjekt også. Skal vi se. Hit the head, boy. Hit the head. Aim for the head. Nice. Skal du se, kommer du hit, eller? Nei, det var... Har du mye materiale, eller? Hva er greia? Ja, ja, sikkert noen god del materiale du har. Du, nå roer den her. Åja, ok. 6. Der, ja. Sweet. Oi. Du hadde jo fått en skjøgg, du. Ja, det er syke, da. Det er faktisk helt syke, så. Hvem er det som skjøter da? Åja, han var på toppen der, ja. Ok, han var på toppen der, ja. Ja, men da tar vi bare å skjøgge denne bigboyen her nå, så er vi i fight med eneste gang. Skal vi skjøte ut der, vet du. Åh, der har vi en. Herlig, da tar det kryre med folket. Det er digg, det. Skal vi se, ikke skjøte meg, vær snill, ikke skjøte meg. Da skal jeg bare hogge på treet der. Hvor sprang du han da? Sprang du videre, eller hvor sprang du? Jeg tror den under her, jeg. Nope. What? Nei, slutt å kødde, da. Jeg så den sprang dit for et sekund siden, liksom, og så vart meg. Det er sykt, da. Det er faktisk veldig, veldig sykt, da. Ok. Vi tok ut den der, det er prima, det er fabelaktig. Jeg lurer på om det ikke var han der på toppen, siden jeg så at det var en som var der. Åh, der har vi den da. I alle mine dager, hvor mange skudd må jeg egentlig skyte på en person for en døve, hæ? Det der skal ikke være lov, eller vet du? Det er kriminellt. Herregud, men for en kriger da, hæ? For en kriger. Yes, men hele den sulemøten her, hele Salty Springs er jo noe rett og slett, for å være helt ærlig, for å være frank med dere. Jeg bare wipe out. Deilig. 4 kills, ikke så alt for mye egentlig, og er så brei jeg lover egentlig, men det er greit. Fin start i hvert fall. Helt greit. Skulle gjerne ha den pumpe egentlig med å starte med her også. Det ser ut som mesteparten av denne husen her er luta også. Men vi får se, vi får se, vi får se. Her er også shoppekart også. Nei, feil. Let's go, boy! Å, fy flate, jeg var syke da. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Push, push, push it. Woo! Åh, nå får jeg fort her. Åh, veldig sånn fort. Vi trenger her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ok, men siden zonen kommer innover mot hit, så kan vi egentlig ta og gå litt rundt. Så jeg tenker at vi bare tar og satt ut av vår stupe her, jeg. Oi, shit. Ok, nei, nei, nei. Vi må springe, altså vi skal ned bakken her, kompis. Skal vi ned bakken her, så må vi virkelig ha oss i fart. Der er folk som har bygget av, vet du. Folk har bygget overalt, men det skjer jo ingen menneskninger. Woo! Dette kaller jeg moderne transport i Fortnite, ass. Åh, jeg har skudd. Der har vi skudd. Her har vi skudd. Asj, det er ikke da. Nydelig. Deilig, ass. Endelig. Litt randet action. Action, Mr. Fantastic. Å,
Åh, skulle jeg bare satt seg skikkelig godt inn av den pumpen, ass. Det har vært så digg å bare smelte inn den pumpen nå. Skje bare igjen. Gå litt hoppe den rundt. Skje at den har en shotgun. Ok, nå er en fight. Det er med fight. Let's go, let's go, let's go. Now is my time to shine, bro. Æsj, altså. Du tuller litt randet mye, du kompise. Jeg synes du tuller litt randet mye. Helt greit at du klarer å bygge. At du klarer å bygge fort og sånn der. Det synes jeg er drittøft, men du tuller litt, kompis. Jeg skjønte liksom ikke helt på hvor du skulle, det var ganske enkelt å treffe deg. Du var ganske åpen i den tiden, og du stresset veldig mye, merker jeg. Ok, men hva vil jeg ha? Jeg vil ha pumpa. Beklager, jeg må bare droppe mine skills, ass. Sorry, bro. Ok, skal vi se nå. Back in game. Beklager, men jeg har veldig mye problemer med kameraet. Det stopper plutselig på 2 minutter etter jeg filmet, så plutselig på 3 minutter, på 7 minutter, og så plutselig stopper det og bare skrur seg av. Jeg skjønner virkelig ikke hva som skjer med kameraet. Jeg må virkelig få tak på meg nyttighet, og det er super irriterende, så beklager jeg veldig masse for det. Men vi har folk seriøst over oss som er på skyt etter oss, så det er ikke måte på heller. Zonen innenfor her, mitt, eller sånn min strategi på det her nå, det blir bare egentlig å prøve å få litt av high ground. Skulle jeg gjerne hatt en sniper selv egentlig. Skulle jeg gjerne tatt så hadde det, da hadde hjulpet meg så ufattelig masse bare ved å ha en sniper, så kunne jeg utfordre dem andre også. Så slitt dem liksom å utfordre hverandre, så kunne jeg også bli med litt i matchen. Det var kjempebra, kjempedigg i alle fall. Så akkurat nå tar jeg og stiller meg her. Jeg tror jeg har hørt den rett over her nå, men vi får se. Vi er akkurat innan for å se det som er veldig digg. Der er det en fight, vet du. Der har vi en fight. Kjenner jeg folk bak her nå, så kan jeg lette av dem. Det gjør det heller ikke. Det bygger jeg presten da. Det er det, det skjer jeg. Nå står jeg på en veldig åpen posisjon, som det kan være ganske, ganske farlig. Der har vi en i alle fall. Digg. Digg, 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 digg. Så har vi 2 minutter igjen. 1,5 minutter cirka. På å klare å ta den der ut, og så er jeg bare stikk med en gang til stormen. Eller jeg må stikke om faktisk 1 minutt som jeg stikk. Jeg må bare tracke strømmen også, for det her er egentlig ikke bra helt tatt. Skal vi se. Æsj, hadde jeg ikke traffet bedre. Shit, ass. Det ser greia nå, nå må jeg faen med den her ut. At jeg må rushe meg, vet du. Skjønner ikke helt hva jeg har gjort der, men ja. Jeg tar døde banen med teammateen da. Det er helt greit. Jeg klager, men nå må jeg jo stikke. Sorry bro, sorry. Kan ikke være her for alltid. Jeg må komme meg inn. 6½ hours later. Her har vi en. Sweet. Ah, sjekke guttene der da. Sjekke turboguttene da. Sjekke den som har seg bra da. Å fy flate. Nei, kødde dere da med det. Altså, hvis den der blir seri... Nei, det der er fy flate, ass. Kom igjen, gutta. Kom igjen, ass, jeg bare. Hæ? Og det som er så verste, vet du, det som er så irriterer meg nå, det er at den her... Åh, den her greia på toppen her, den blir garantert innenfor, cirka den blir garantert innenfor her. Altså, jeg er sikker på det. Altså, den blir sikkert ikke innenfor her, vet du. Den blir garantert oppi her, eller en plass rundt her, kanskje her for eksempel. Åh, det irriterer meg sånn. Så står det 2 gutter her som har laget seg høye tårl, akkurat som en skyskraper da. På toppen, og liksom regjerer overalt. Altså, hva skal du da? Du kan jo ikke noe som helst mot det der. Nei, jeg blir faktisk oppgitt. Det skal sies. Jeg blir faktisk ekstremt oppgitt av det der. Og jeg tror dere har en veldig, veldig stor forståelse på hvorfor jeg blir utbytt av. Skal vi se, her er det flere folk også. De har garantert gjemt seg på grunn av de andre gjerrige på toppen her. Kameraet mitt kødde veldig masse, og det som skjedde nå var at kameraet skrur seg automatisk av. Og jeg fikk jo ikke det her med meg før jeg kom inn på redigeringsprogrammet og begynte å redigere videoen her. Må kjøpe meg nytt kamera. Og det kommer til å skje, men jeg håper i hvert fall dere koser dere med slutten av videoen her, uten facecam. Alright.
Nei, men jeg plasser ikke helt den der da. Den gjør ikke det. Og så er det sånn her sånn, altså, kan ikke du ta oss og få tak i noen skill da? Altså, det er jo ikke noen skill til det der. Opp. Oi! Å, fy flate! Rekker det der? Jeg klarte det. Jeg klarte det. 41. Haide, haide, haide. Åh, syke da. Jeg så han seriøst bare med raketten der. Så så han. Alright. Ok. Nice. Min spørsmål her er jo egentlig ganske enkelt. Altså, de fjerner ikke han der, vet du. Men hvor er raketten? Her har vi den. Her har vi en. Oh, nei! Jo! Ja, jeg tror jeg fikk den med. Søren nå. To stykker igjen. Så vei en da. Så siste mann. Vil se på toppen der. Selvfølgelig så har vi den der kråka her da. Bygger seg en... Ah! Dette er artig, jeg. Dette er strålende. Dette er morsomt. Ok. Ja. Hvordan skal vi ta ut det her, si? Jeg må jo ødelegge hele skiten, jo. Jeg ser liksom ikke annen utvei på den å ødelegge den sammen. Eller om jeg har tatt en lunsjpad vekk eller noe sånt her, det er jo stort spørsmålet. For nå er jo jeg veldig åpen. Neida. Han er her, vet du. Han er her. Nei, hallo. Ah, yeah boy. Det gikk jo bra det der, da. Det gikk jo faktisk suverent, da. Helt utrolig. Nei, men det er artig. Det er kult. Det er tøft. Han, så han gikk faktisk vekk, altså. Han gjorde det. Han bilet faktisk. Tøft, altså.